Serielån, aritmetisk rekke. Eksempel. Et serielån tilbakebetales med like store, altså konstante, avdrag ved hver terminbetaling gjennom hele nedbetalingstiden. Etter hvert som avdragene reduserer lånet, blir rentebetalingen stadig mindre. Terminbeløpet blir derfor lavere for hver gang. Vi kan skrive terminbeløp er lik avdrag pluss rente. Avdrag det er altså nedbetaling på lånet. Terminbeløp det er beløpet du betaler tilbake til banken for hver termin. Det er altså summen av avdrag og renta. Altså, avdraget er konstant når vi snakker om et serielån. Og da vil terminbeløpet avta for hver termin, og det samme vil renta etter hvert som du betaler ned mer og mer på lånet. Dersom størrelsen på serielånet er K, og det skal tilbakebetales på N terminer, så er avdraget K delt på N. Da er altså det konstante avdraget K delt på N for hver termin. Oppgave A. Vis at renten RI, år nummer I, utgjør en aritmetisk følge. B. Finn et uttrykk for summen av renta RN-serie av rentene. Altså, RN-serie er rente første termin pluss rente andre termin pluss rente tredje termin og opp til rente den endte termin. Altså, R-serie er summen av den totale renta du betaler i løpet av lånets tilbakebetalingsperiode. Hvor RI er altså renten for termin nummer I. Og da ser vi at i oppgave A så skal vi først vite at det er en aritmetisk følge, og da skjønner vi litt allerede hva vi legger opp til når det gjelder å regne ut summen. Det skal vi snart se nærmere på. Anta at rentesatsen er konstant i alle terminene. Det er en viktig antakelse. Nå skal vi bruke ligning 699, som er denne ligningen, samt resultatene fra deloppgaven foran til å løse følgende konkrete tilfelle. Du har bestemt deg for å reservere en leilighet. Du behøver 1,9 millioner kroner i lån. Anta at du skal tilbakebetale dette via et serielån. Nedbetalingen skal skje hvert år i 30 år. Renta er 5% over hele nedbetalingstiden, altså over alle 30 årene. Oppgave C. Hva er avdragene per år på dette serielånet? D. Hva er renta de tre første årene? Og E. Hvor mye betaler du i rente i løpet av disse 30 årene? Løsning. Løsning A. Anta at du tar opp serielånet som har størrelsen K i banken. For enkelhets skyld, la oss bare se på tilfellet når vi skal tilbakebetale lånet i løpet av en lik 3 år. Generaliseringen er åpenbar. La R1, R2 og R3 være renta som du må betale tilbake til banken for henholdsvis år 1, 2 og 3. Altså, du får lånet med banken med størrelse K ved år 0, og du bruker 3 år på å tilbakebetale. Det betyr at når du er på det tredje året her, så har du tilbakebetalt lånet, og lånet sies å være innfridd. Det betyr at lånet du har K ved starten her nå, må du betale rente på hele beløpet K det første året. Så kommer du til starten av år 2. Da betaler du tilbake ett avdrag av størrelsesorden K minus 1. Det betyr at du har dette beløpet igjen som du skylder banken. Og det må du betale rente for, altså det beløpet der, må du betale rente for i denne perioden. Så kommer du til starten til det tredje året. Da har du tilbakebetalt 2 ganger K0. Altså, du skylder banken på dette tidspunktet beløpet K minus 2 ganger K0. Så dette beløpet må du betale rente på i denne perioden.
Så kommer du til det tredje og siste perioden. Da tilbakebetaler du nok et avdrag på K-del på N, og det er tredje gangen du gjør. Og da er det slik at du skylder banken K minus 3 ganger N, altså du da skal tilbakebetale det her nå på 3 år, så er det her lik 0 da. Så da er lånet innfridd her nå, og du har nå betalt rente over 3 terminer, eller 3 år her nå. Romertall 1. Etter år 1 så må du betale rente på hele lånet. Renta du må betale er dermed. Altså, du har hele lånet her nå, og K, og det er K du må betale rente for i denne perioden. Så rente 1 blir da K ganger R, altså den rente R1 er nå. År 1 er altså bare hele beløpet K ganger R. Romertall 2. Ved starten av år 2, altså når vi er her ved starten av år 2, så har du tilbakebetalt ett avdrag på størrelsesorden K del på N. Så da ser du her ett avdrag med størrelsen K del på N. Det betyr at du skylder banken dette beløpet ved starten av år 2, og det er i denne perioden mellom år nummer 2 du er nødt til å betale rente for dette beløpet. Altså, renta du må betale i perioden mellom år 1 og år 2 er dermed. R2, som er altså denne, R2, er dette beløpet, som er altså dette beløpet, og ganger med renta R. Så bruker vi den distributive lov, sånn som dette, og får KR minus KR delt på N. Og nå kommer et viktig steg. Nå ser vi at dette her er jo ingenting annet enn KR1, slik at R1, altså den der, er jo denne. Derfor kan vi skrive at dette her er på formen R1 minus KR delt på N. Da ser vi altså antydningene at R2 her nå, det er lik det foregående renta pluss et negativt ledd. Romertall 3. Ved starten av år 3, altså da er vi her, starten av år 3, så har vi tilbakebetalt to avdrag, hvert med beløpet K delt på N. Altså, vi har tilbakebetalt det første avdraget her, og det andre avdraget der nå, totalt to avdrag. Så altså, ved starten av år 3, så har vi da dette beløpet vi skylder banken, og det må vi betale rente for i denne perioden, altså R3, år 3. Da får vi renta vi må betale for i perioden mellom år 2 og år 3, altså denne perioden, det er R3, det er lik dette beløpet ganger renta. Og nå tar vi igjen og bruker distributive lov og ganger inn en R-en der og en R-en der. I tillegg så splitter vi opp den toeren der i en K-del på N og en annen K-del på N. Av følgende grunn. Altså, den toeren der nå, den splitter vi opp i en KR-del på N her og en annen KR-del på N her nå. Fordi at denne her er nå lik R2. Det var det vi fant på forrige slide. Dermed så kan vi skrive at den her er lik R2, og vi får da at det her er lik R2 minus KR delt på N. Altså R3 er lik det foregående renta pluss et negativ konstant KR delt på N. Dermed så ser vi at renten har følgende mønster. Nå burde vi egentlig gjort et induksjonsbevis for å gjort det her skikkelig, men nå skal vi bare vise antydningene på hvordan det her blir, selv om vi egentlig burde hatt et induksjonsbevis, men det hopper vi over her. Da ser vi at RI pluss 1 er lik den foregående pluss et negativt konstant, som i dette tilfellet er minus KR delt på N. Og det her, altså indeksen, går da fra 1, 2 og oppover, og det her utgjør en aritmetisk følge med differensen lik minus KR delt på N,
altså denne. Og startleddet KR1 lik KR, det er det første. Da husker vi dette var definisjonsligningen for aritmetisk følge, og da ser vi at vår A, da, eller første ledd, er altså K ganger R, og vår differens her nå, det er da denne, altså dette leddet minus KR delt på N. Altså, vi legger til et negativt ledd her nå. Så da ser vi at denne er på formen aritmetisk rekke, og da har vi vist det vi skulle vise, vi ble bedt om, på en enkel måte. Løsning B. Den totale renta, RN-serie, som er renta vi må betale år 1, pluss renta vi må betale år 2, pluss renta vi må betale år 3, helt opp til renta vi må betale år N, er altså summen av en aritmetisk rekke. Og grunnen til det er at vi fant at dette her, RN, RI, det utgjør altså en aritmetisk rekke, og summen av dem da utgjør en aritmetisk rekke, og den formelen har vi funnet tidligere, nemlig denne formelen er summen for en aritmetisk rekke. Da blir RN-serie, da bruker vi oss av dette resultatet, da ser vi at dette blir N er fortsatt det samme, men nå ser vi at A-en her nå, i vårt tilfelle, så er det R1, og så har vi altså dette uttrykket også, D-en her nå. Og D-en i vårt tilfelle er minus K ganger R delt på N, og da setter vi den inn der. Da får vi først da at R1 er K ganger R, og Daviden der, den er altså dette uttrykket. Og så ser vi at vi har KR her, og vi har KR her nå. Så da er det en felles faktor både der og der. Og da kan vi sette den utenfor, slik at vi får N ganger KR, og da står det en ener der, 1 minus dette uttrykket. Og da er vi nesten i mål. La oss bare fortsette med dette på neste slide. Altså, RN-serie er lik NKR, altså dette uttrykket. Og nå skriver vi om dette her litt, det litt triksete, men la oss bare se hva vi gjør. 1 er det samme som 2N delt på 2N. Og det er en grunn til at vi skriver om dette. For da kan vi se at dette og dette er på en fellesnevner, og vi kan sette en stor fellesnevner der nå med 2N der nå. Da ser vi også at vi kan stryke den N der mot den N der nå. Og vi står igjen med uttrykket, da får vi her 2N minus N, det er bare N, og minus gir pluss 1. Det betyr at da har vi funnet et uttrykk for summen av renta i et serielån, og svaret er KR gange N pluss 1 halve. Som altså er det totale rentebeløpet som må tilbakebetales for et serielån over lånets løpetid. Løsning C. Avdragene for et serielån er konstante. Det så vi i ligning tidligere, nemlig at i et serielån så er avdragene konstant, og da er det bare K delt på N. I vårt tilfelle så er konstantavdragene gitt ved. Avdragene per år er K delt på N, og nå setter vi inn tall. Først bokstaver, og så tall. Det var 1,9 millioner delt på over 30 år, og da ser vi at det blir 63.333 per år. Altså, tilbake til banken for å betale ned på lånet. Hvis vi skal betale tilbake 1,9 millioner over 30 år, så må vi hvert år betale 63.333 kroner til banken. Det er bare for å betale ned lånet. Vi nevner her bare at renta kommer i tillegg. Løsning D. Nå skal vi regne ut renta for de tre første årene. Renta RI utgjør altså en aritmetisk følge. R1 er altså K ganger R som er startleddet, og de andre rentene er gitt ved følgende rekursive formel. Dermed, R1 er lik K ganger R, og da setter vi inn tall.
Lånet var på K 1,9 million, og renta var på 5%, 0,05, og det gir altså 95 000 kroner. Dette betyr at renta vi må betale til banken, i tillegg til avdraget, er 95 000 kroner i renta bare første året. Så renta år 2. Det er jo renta vi betalte første året minus KR del på N. Altså, som er da 95 000, da bruker vi det forrige her, minus 1,9 million delt på 30. Og det gir 91.833 kroner. Altså, det andre året så må vi betale 91.800 kroner bare i rente, og som sagt, avdraget kommer i tillegg. Så år 3. Da må vi regne, det er lik R2 minus KR delt på N. Altså, vi setter inn det foregående, 91.833 minus 1,9 million delt på 30. Det gir 88.667 kroner. Dette betyr at renta vi betaler det tredje året er 88.667, og som sagt, i tillegg kommer avdraget. Løsning E. Total rente er serie 30 for et serielån i løpet av tilbakebetalingstiden på 30 år, er gitt ved ligning 613, som er total rente for et serielån er gitt ved denne formelen. Og det som oppgaven her spør om er å regne ut den der for tilfellet når vi har en tilbakebetaling på 30 år med de tallene vi har. Så da er hovedpoenget å bruke det resultatet her nå, som var altså svaret og resultatet fra en tidligere deloppgave, og bare sette inn for de tallene vi har i dette konkrete tilfellet. Så la oss gjøre det. Aller først er serie 30. Skriv opp da R1 pluss R2 pluss R3 som er R30, som er da lik den formelen vår. Altså start med å skrive opp formelen og sette den inn her nå, og deretter sette inn tall. Ikke gå direkte på tall, ha det mellomsteget her nå, for da skjønner vi hva slags formel som brukes, og da er det enklere å forstå i stedet for å gå rett på tall. Og nå kommer tallet. Da får vi altså K er 1,9 millioner, renta er 5%, det er over 30 år, og så er det 1 pluss oppe, og så en halve. Så setter vi dette inn i en kalkulator og får 1.472.500 kroner. Altså, dette betyr at når vi tar opp et lån på 1,9 millioner, og vi antar at renta er 5% konstant over alle 30 årene, så betaler vi totalt i rente tilbake til banken 1.472.500 kroner. Altså, og det kan vi sammenligne da med et lån på 1,9, og da ser du at vi betaler ikke helt like mye som lånet selv, men det er jammen med ikke så langt unna. Så det er ganske mye rente vi betaler når vi bruker 30 år på å betale tilbake et lån på 1,9. Nytt eksempel. Du bestemmer deg for å spare til bil. Bilen koster 144 000 kroner. Du starter med å sette inn 1000 kroner i banken. Deretter setter du inn et nytt beløp hver måned. Dette beløpet er slik at du setter inn 2000 kroner mer enn det du satte inn i forrige måned. Oppgave A. Vis at spareprosessen beskrevet i teksten ovenfor utgjør en aritmetisk rekke. Oppgave B. Hvor mange måneder går det før du har 144 000 kroner på konto, slik at du kan kjøpe bilen din som koster akkurat det, 144 000 kroner? Løsning. Løsning A. Siden du setter inn 2000 kroner mer enn det du satte inn forrige måned, så betyr dette at det første du sette inn A1 var 1000 kroner, det var oppgitt i oppgaven, så den er grei. Neste måned, da setter du inn 2000 kroner mer enn i forrige måned, altså 1000 pluss 2000. Så neste. A3, da setter du inn 2000 kroner mer enn i forrige måned, altså 3000 pluss 5000, 3000 pluss 2000,
er 5000. A4. Da setter du inn 2000 kroner mer enn det du gjorde forrige måned. Altså 5000 pluss 2000 er 7000. Da ser vi at det følger følgende generelle mønster. A1, som vi bare kaller A, da, er 1000. Den er grei. Så har vi AI pluss 1 er AI pluss 2000. For vi ser det her nå at vi har 1000 her. Legg til 2000 og får 3000. Legg til 2000 og får 5000. Legg til 2000 og får 7000. Altså, vi ser at mønsteret følger denne generelle formlene, følger dette generelle mønsteret. Og dette her er altså utgjør en aritmetisk følge med D, altså differens, på 2000. Løsning B. La N være antall måneder du må spare for å få 144 000 kroner på konto. Det vil si at hvis SN er lik 144 000 kroner. Det er altså summen som vi sparer opp da i løpet av N måneder. Hvor SN er da gitt ved denne formelen. Og grunnen til det er at siden vi vet fra oppgave A at det er i aritmetisk rekke, så vet vi at også at summen av i aritmetisk rekke er den formelen for. Og det husker vi her nå, at dette her er formelen for summen for i aritmetisk rekke, og det er denne formelen vi bare skriver opp her. Så, da kan vi sette inn tall. Altså, da har vi at den summen der er 144 000. N er den ukjente, det er den vi skal finne, for N er altså lik antall måneder som vi er nødt til å spare for å kunne oppnå 44 000 kroner. Når vi skal følge det oppsparingsmønstret som antyder i oppgaven. Og da ser vi at A er det første på 1000 kroner, så det er N minus 1, og D-en vår her, den er som sagt 2000 kroner. Og nå kan vi da sette inn her, for hvis vi nå tar altså, ser vi her at vi har 2000 delt på 2, det er 1000. Derfor så får vi n ganger 1000 her, og så får vi her nå, dette her blir 1000, så skal ganges med den, og den n der nå, så da får vi 1000 n, mens den der n ganger 1000 der nå, og så skal det ganges med den, blir da 1000 ganger n i andre. Hvis dette her gikk litt fort, prøv å regne ut dette her selv med distributive lov, og spør på Canvas om dere står fast. For da ser dere at, som sagt, 1000 n der strykes mot 1000 n der, og det eneste er 1000 n i andre som overlever. Altså, vi får 1000 n i andre her nå, og det skal altså være lik 144 000. Da har vi 144 000, som er lik 1000 n i andre. Vi løser med hensyn på n alene, og da deler vi på 1000 på høyre sida, og vi deler på 1000 på venstre sida. Da ser vi at 1000 der strykes mot 1000 der, og de tre nullerne der strykes mot de tre nullerne der. Og vi har altså n i andre lik 144. Vi løser med hensyn på n, og får n lik pluss minus 144. Kvadratrot av 144, det er lik pluss minus 12. Løsningen n lik minus 12 måneder er umulig. Med andre ord, vi må velge den positive løsningen. Altså, det tar 12 måneder før du kan kjøpe bilen som har altså som koster 144 000. Det tar 12 måneder altså å spare opp til 144 000 kroner dersom du følger den oppsparingsprosedyren som angitt i oppgaven. Og den oppsparingsprosedyren så vi fulgte et mønster av en aritmetisk rekke, og da brukte vi den summen for aritmetisk rekke som vi har lært om i et tidligere teorem, og løste med hensyn på n antall måneder. Da har vi løst oppgaven.